Ja, velkommen til nok en episode av Sportsprat. I dag så skal vi ha en litt spesiell episode, litt utenom det vanlige. En liten vria. Liten vria. Twist. Vi forholder oss til Premier League, men vi skal kalle det sånn her vårt eget lag hittil i år, sesongen 23-24. Ja. Premier League. Mm. Ja. Så langt. Det litt klønnet formulert, men det ja, hvilke kall det spillere man tenker man skal ha på kall det årets lag da hittil. Og så skal det selvfølgelig få mulighet til å forklare hvorfor. Ja. Ja. Det sprøyt. Om det dårlig eller god, så kan holde med at det for min del, så holder med at du bare liker den igjen. Ja. Altså, jeg har jo liksom brukt, jeg har jo penne og papir, ja. Så her har gått mange kladder for å få fram denne, for å si det sånn. Kjenner jeg deg rett, så har nok du brukt tiden din til å nei, men jeg, tenke. Nei, jeg hadde litt sånn som Peter som sa, liksom, når vi pitchet ideen, så var han liksom, ja, den har jeg allerede. Ja. Som jeg sa, det ikke lov til å ha liv på leveren, så vi får se hva han, klarer å få fram. Mm. Og jeg har liksom gjort den, ja, jeg er spent på å høre deres også. Mm. Ja. Så jeg er spent på mottagelsen min, for jeg regner med noe kritikk må man jo få. Ikke kritikk, men noe, ja, vi får se. Det okay. Subjektivt. Ja, hvem starter? Ja. Ja. Ja, jeg tenker at det er han der som har brukt aller mest tid på dette her, og forlopp. Skal få lov til å starte. Jeg har brukt alle midtsiden på dette her, det er fantastisk da. Så, men Dan, varsågod, kjør. Okay. Hvor vil du starte den? Nei, det er jo en først formasjon da. Ja. Jeg har jo hatt forskjellige formasjoner, også liksom hvordan jeg vil ha spillerne og sånt. Så jeg kjører rett og slett en 4-1-4-1, og vi går for masse mål. Det er der liksom tingen min. Og så føler jeg, det blir 4-1-4-1 fordi det er de spillere jeg føler liksom egentlig har vært de beste i år da, rett og slett. Ja. Så jeg begynte selvfølgelig på keeperplass, og der har jeg alltid begynner der. Ja, og det synes jeg var egentlig litt vanskelig. Jeg synes det har vært altså, jeg føler de keeperne som jeg tenkte på har kanskje ikke hatt så mye å gjøre. Så det blir liksom da, se på tall og liksom key sånne involveringer. Jeg, men jeg landet på Allison. Og det er, nå holdt han en null til i dag da, så da har han på notatene mine 7 clean sheets. Med denne her så blir det 7. Så har han 15 innsluppene. Mens expected innsluppene har liksom ligget på 20 da. Nå vet jeg ikke med tallene i dag. Så da har han liksom egentlig reddet 5 goller da. Og han hadde jo, husker jeg ikke, men han hadde en veldig avgjørende redning hvor han redder også, går han opp i tverleggeren og ut. Men jeg husker ikke som da gjorde at Liverpool tok poeng, eller 3 poeng. Men jeg husker ikke hvem det var mot. Men det, da, liksom, det er derfor jeg har valgt han. Jeg føler at han har vært stabilt god i år, og så reddet poengen da. Jeg har hatt andre keepere inne i vurderingen, men jeg føler liksom ikke de har vært stabile nok, rett og slett. Så det er det har liksom gått for meg da. Til å påstå nesten at Liverpool hadde ikke ledd i Premier League uten han. Så, så mange seier har han reddet opp på de dårlige dagene til Liverpool. Han har stått bak der og vært siste. Det er en god keeper, og når dere har det Liverpool-hjerte dere har, da, så er det fort gjort å falle på han, ja. Skjønner jeg. Ja, ja, det blir det. Ja, ok, du kan si det sånn. Ja. Ja. Du hadde gjort det samme. Hadde jeg liksom Becker spillet for United og hatt den sesongen og hadde vært like avgjørende, så hadde det jo blitt det. Så på høyrebekken så har jeg liksom vært veldig sånn, jeg føler det er to naturlige valg, det er Trippier og Alexander Arnold. Og så har jeg valgt å gå bort fra de. Så jeg føler liksom sesongen så langt for Pedro Porro synes jeg har vært syk god. Så han er jeg på høyrebekken min. Og noe av det grunnen er liksom, tenker jeg sånn at han skal være den offensive bekken min. Så han har 8 assist, og Tottenham også 5 clean sheets. Eller han har 5 clean sheets. Så jeg tenker liksom han var min høyrebekk. Jeg synes han er positiv fremover, og god defensivt også. Så jeg tenker liksom han er mer en allrounder enn de to andre gutta. Hit, altså sånn, den sesongen her. Så jeg synes han liksom har en veldig positiv sesong. Derfor så har jeg valgt han da. Men Walker er ikke med i mixen her? Nei. Nei. Det burde han kanskje vært. Ja, det er lov til å, jeg er lov til å si det nå. Og litt grunn til, ja, nå har han vært ganske fast i år da, men jeg føler liksom noen sesonger så er han litt sånn inn og ut.
Og så synes jeg liksom han har, ja, nei. Walker, tenker du på? Walker, ja. Men jeg kan, nei, jeg kan se at han kunne ha vært på det laget her. Ja, men, nei, men det Pedro Porro er, Pedro, er et bedre valg, ferdig snakket. Pedro Porro? Ja. Ja, ok. Greit. Så har jeg, helt enig. Ja, på venstrebekken da, så har jeg en liten joker, og det Alfie Doughty, flyten. Ja. Og grunnen til det rett og slett at jeg bare synes han har vært god. Og så synes jeg det veldig få venstrebekker som har vært skikkelig gode i år. Jeg synes, altså, Robertson har jo alltid vært en, han har bare vært skadet, Luke Shaw bare vært skadet. Så jeg føler liksom de gode venstrebekkene har liksom ikke spilt så mye. Og så synes jeg sesongen har vært dritgod. Så tenker jeg liksom, Alfie Doughty så langt har ett mål og seks assist. Ja, bra. Ja. Men har en clean sheet, det er kanskje ikke så bra. Men, nei, han bemerker seg som en god spiller i et kallet dårlig Luton-lag. Ja. Men igjen, det offensive som teller. Så har jeg valgt Romero for Tottenham. Og det går, hadde det vært tidligere i sesongen, så hadde jeg følt at han var klink. Og da hadde jeg vurdert om jeg skulle både hatt Van de Feen og Romero. Men Van de Feen ble skadet. Så da følte jeg at han liksom bare, nei, han er liksom ikke et valg jeg kan ta. Romero ble mer usikker på etter at han dro på seg det røde kortet. Men jeg føler per tidspunkt at han er egentlig lime i det midtforsvaret. De klarte seg greit uten Van de Feen. Ikke dritbra. Merker mer at da er Romero borte. Nedopp. Så det er grunnen til at jeg liksom har valgt Romero. Han har tre mål, som er ganske bra, med fem clean sheets, et rødt, og så har han 16 innsluppene, men expected innsluppene er 25,4. Så da er jo kanskje, når man sier statsen sånn, så kanskje Vicario er en man burde ha hatt i stedet for Ellison, men det valgte jeg ikke da. Ja. Selektivt. Det er lov det. Det er lov det, ja, tenker det. Men så føler jeg den dype i min 4-1-4-1, jeg tenker jeg liksom bare er bare en spiller i Premier League. Ja, og det er Rodri. Som ballsentral, som ballvinner. Og liksom synes jeg i noen nøkkelsituasjoner så har han satt noen kasser som har vært veldig viktige for City. Og når han ikke spiller for City, så er City mindre bra. Han var jo ute i tre kamper, og de tappte tre kamper, eller hva det var for noe. Da tenker jeg liksom bare, nei, han er bare en som må på banen. Og han viste seg å være særs viktig på grunn av skaden til De Bruyne. Han var jo, gikk jo inn og tok styringen på midtbanen der. Så ja, den holder jeg med deg. Takk, det var stilt. Og så er det da liksom de fremme da. Vi starter på høyre sida. Så det er Sala. Ja. Og det er liksom, jeg tenker at det er enten Sala eller Saka. Som jeg tenker liksom skal ligge i mine tanker da, på høyre. Og så er det noen ganger, så føler jeg Jared Bowen er liksom mer, brukes innmellom mer som spiss, men man kunne også liksom, i min elve liksom lagt den på høyre da. Men jeg har valgt Salah, og det er rett og slett bare betydningen for Liverpool. Altså han har 14 mål og 8 assist så langt i sesongen. Jeg føler liksom assist-delen av spillet hans er liksom det nye i år. Han har ikke, jeg synes ikke han har den farten han hadde før, men han har utviklet spillet sitt, og det gjør han til en spiller som er... Ja. Men så bommer han på litt straffer og sånn, så det er liksom noe som trekker ned. Men jeg tenker så langt i år, og tenker med statsa alt sammen, er også i mine elver da. Så tenker jeg vi slenger oss over på motsatt side, og den er litt sånn, ja, sånn, og det tenker jeg, jeg synes jeg har hatt en fin sesong i år, og han startet som spiss, så noe av statsa er jo som spiss. Men han har 12 mål og 5 assist. Og jeg tenker det som liksom, for meg som liksom, grunnen til at jeg velger han, egentlig er mest, han har fått kapteinsansvaret. Og det er liksom presset Kane hadde for å score alle de målene for å være talismanen, har da sånn fått da. Ja. Og det har han bare tatt, uten noe stress, uten noe problem. Jeg synes han virker som en positiv, veldig fin fyr også. Og han har hatt en god sesong. Som talene viser, så er superfordøyd. Så han har jeg på venstre kanten. Så er de to offensive sentralt da. Der har jeg Cole Palmer, som jeg synes har vært veldig god for Chelsea. Og så er det sånn, han kunne liksom, jeg føler talene gjør at man sitter med et inntrykk at han er mye bedre enn det han er da. Og det gjør jo, altså, jeg har liksom notert ned 9 mål og 5 assist, jeg tenker bare det alene som en midtbanespiller er jo
Det er litt sånn Frank Lampard-tall på det, liksom. Ja, altså for et lag da, som har hatt en tøff sesong. Så han kanskje har lyspunkt. Er det et nytt lag også, da? Ja. Så tenker jeg liksom, det klink for meg, da. Så da har jeg han offensivt der, og så har jeg valgt Hee Chan fra Wolverhampton. Ja, kult. Som har 10 mål og 3 assist, og da Hee Chan har da en tredjedel av målene til Wolverhampton i Premier League. Og det jo, jeg tenker liksom, man trenger ikke si noe mer enn det. Det derfor han på laget. Så det det. Og så har jeg på topp en liten surprise. Synes jeg da, eller kanskje ikke, det Solanke. Og jeg tenker liksom, jeg hadde Haaland, eller tenkte, når man liksom tenker igjen, så det Haaland, men jeg føler liksom han, for at man skal ha han på et drømmelag, så man, nå har han vært skadet da, da man presterer mer mot, altså jeg føler jeg har andre forutsetninger for å velge han enn de andre, da man presterer bedre mot topplaga. Sette lista høyere litt mer på han. Og det kanskje litt urettferdig da. Og så det Ollie Watkins, som jeg tenker, ja, men jeg føler som spiss så har han for mange assist. Eller at jeg vil ha han på topp. Så jeg tror han har 11 mål og 11 assist eller noe sånt. Og da tenkte jeg, nei, kjøre Solanke. Og Solanke, når Solanke Bournemouth, før Solanke begynte å putte, tatt det alt. Så begynte han å putte, så har de masse seier på rad. Og da tenker jeg at det da, det betyr Solanke for Bournemouth. Og derfor så har jeg liksom tenkt at, nei, han skal inn på mitt lag. Han trenger ikke gjøre så mye, han skal bare sette det innenfor den 16-meteren. Det det jeg trenger til. Gå på retturer, fordi jeg har jo så mye målskårdere ellers på banen. Så det min elver så langt i år, da. Den hadde nok... Nei, sa jeg Virgil van Dijk. Glemte han? Glemte han. Ikke sant? Ja. Så, men han min andre stopp, da. Ja. Det håpløst. Det skjønte jeg håpløst, da. Ja, men jeg har valgt han... Og det liksom, jeg så etter en annen stopper enn han, fordi jeg synes han frustrerer meg så mye. Så, men jeg klarte liksom ikke slippe den, fordi jeg synes han sånn tallmessig og betydningen for det mitt forsvaret til Liverpool er for stort, da. Liverpool, jeg tror de må slippe inn 18 mål, som minst i Premier League. Så tenker jeg at å ha keeperen da, og en midtstopper er liksom ikke... Det føler jeg greit, liksom. Men han har 1 goal og 2 assist, 6 clean sheets, og så 17 innsluppende. Og så har han 22,3 i sånne expected innsluppene. Så det vil si at han har liksom 5 i manko der han også. Så jeg føler liksom bare at ja, det da min drømme så langt dream team for Premier League 23-24. Ja. Den er ikke så gæren den der. Vi har faktisk noen like der. Sånn blir det jo. Sånn blir det jo. Sånn blir det. Det greit. Men det var et spennende lag. Det et godt lag. Ja. Godt begrunnet. Jeg synes jo spesielt det med Solanke, at måten, altså hvor viktigheten av han da, i Bournemouth, er jo, gjør at han er verdig på det laget der, selv om det kanskje ikke er den, kanskje ikke holder han over, men likevel så er viktigheten av måten han jobber på, er å kvitte poenget da. Når han traff toppformen, eller formtoppen sin, så begynte Bournemouth å ta poeng. Ja. Så det er klart, det viser jo viktigheten. Fornøyd med det. Ja. Det mitt lag. Ja, jeg tar den også. Da skal vi bli ferdig med det. Jeg var jo den som da selvfølgelig hadde minst tid til å ordne dette her, fordi jeg misforstod hele oppgaven, men det greit. Hva skal jeg si? Jeg kjører en klassiker, en 4-4-2-formasjon. Men eneste jeg var litt usikker på var for så vidt venstrebekken. Den basert på litt sånn ikke nødvendigvis så mye stats, men også var jeg faktisk sånn liker hos en spiller noen ganger. Men det er ikke noe til å kjøre under stor det, at det er jo mange av de spillere som jeg har valgt faktisk gjør det bra, da. Vi kan starte på keeperen. Ja. Det Martinez i Aston Villa. Synes han har vært god. Liker jeg det laget der også. Liker han som en keeper. Har vel hatt greit med redninger og vært viktig nok for Aston Villa for at Aston Villa skal være i den posisjonen de er. Så han er en stødig keeper, rett og slett. Kunne valgt Becker, kunne valgt Pickford, sånn hvis man skal se på andre typer ting, men nei, det gikk rett og slett på litt sånn, ja, Martinez han fortjener å ha en rolle i laget mitt.
Og så har jeg Walker da, på høyre bekken. Ja. Ja. Det liksom... Det jeg synes han har vært Premier Leagues beste høyre bekk I over en lengre periode. Og han fortjener bare å være der. Trippier kunne vært en godt alternativ. For min del så synes jeg ikke Trent er helt der oppe med de to, men... Men som kanskje god nummer tre, men det et stykke opp for Trent til å være sammen med de to gutta der, for min del. På årets lag? På årets lag, okay. Ja. Fanfeien, jeg en sucker for raske midtstoppere, så derfor jeg han foran Romero. Vet at han skadeutsatt og sånn, men jeg rett og slett en sucker for raske midtstoppere, det liker jeg. Men jeg har også Ferber eller Van Dijk der. Så jeg tror de to ville gjort det bra sammen, men det den der auraen til Van Dijk da, hvor liksom kapteinsrollen og hvor viktig han for Liverpool-laget som første løp kinner gjennom, og så kunne det vært flere andre der også. Og så har jeg, og det den eneste posisjonen jeg faktisk kunne vurdert en United-spiller, men han hadde, ja, det hadde blitt feil også. Det hadde vært Luke Shaw i så fall. Det ene alene fordi at han har toppnivået hans har vært veldig bra I noen matcher. Han har vært skadet for mye. Og så har United sånn generelt gjort det for dårlig, så han, det liksom faller litt gjennom. Men det Estupinan. Ja. Han har vært et friskt... Ja, når han har spilt, så har han vært god. Han startet jo bra, men han jo borte I flere måneder nå, da. Så han kommer tilbake at han får det for så vidt. Ja. For jeg føler, det det jeg liksom reagerer på forsvarsfyreren din. Jeg tenker Walker og Van Dijk og Martinez greie valg. Mm. Så det liksom Van de Feen som var veldig god til han ble skadet. Han har spilt 50% av kampene på Tottenham gjør, da. Så da føler jeg liksom at jeg skjønner at du velger han, men samtidig så blir liksom, føler jeg liksom ikke han har spilt masse nok. Nei, og det samme med Stupinian, da. Det kan være, men ja. Liksom sånn... Men det mitt lag. Det mitt lag. Ja, det mitt lag. Takk. Mange bytter ganske tidlig I matchen her. Ja, men må ha det rotasjonslag. Nå har det, Nei, ja, skal ikke kjøre det. Men hva formasjonen her også? 4-3-3, eller? Nei, det 4-4-2, ja. 4-4-2. Kjører klassikeren, Ferguson. Klassikeren, ja. Høyre, Ving, Sala. Mm. Yes. Jeg enig med dere. Det kvaliteten på alt han leverer, rett og slett, som gjør at han fortjener plassen der. Og han har tatt en helt annen rolle, for han har blitt eldre, litt reigere, men da endret spillet sitt, som gjør at han en god tilrettelegger. Jeg hadde jo en av de som kanskje hadde avskrevet han tidligere i høst, men da bare spiser mine egne ord og sier at han har levert. Så kan du godt si at han bommet litt på straffe og sånt, men allikevel så han så viktig for det Liverpool-laget. Jeg klarer ikke helt å se at det noen andre som skal ta den høyre vingplassen sånn hittil. Sånn der. Så jeg synes han fortjener den. Midtbane, Rodri og Ødegaard har jeg da som midtbane. Ødegaard har vært god I år. Kanskje litt sånn for lite kommunisert ut. Kanskje det noe, men jeg synes han fortjener virkelig hvilken plass på årets lag. Og det gjør Rodri også. Og så det Son Heung-min. Son. Ja. Som på venstre siden der. Det jo igjen mye av det du sier, det han. Men jo først og fremst, han som en sånn godstog. Da. Han bare fortsetter og fortsetter og fortsetter. Det stopper liksom ikke. Og man kunne jo kanskje tenke at han kom til, at det laget kom til å bli preget. Han kommer til å bli preget av at Kane forsvant, men nei, han bare fortsetter. Og han har tatt nye steg med ned, da. Det er lov å bli imponert av, da. Ja. Det absolutt. På toppen så det vanskelig å komme seg unna Haaland, da. Jeg gjorde den tabba en gang tidligere I høst, og da fikk jeg høyde av Petter, så det vanskelig å komme unna. Han har vært litt skadet nå det siste. Hva det for noe? Det var det overslag I fjor han ikke fikk vann på. Det gjør ikke den igjen. Da blir det shaming. Det var noe du sa at, herregud, Rashford var årets spiller. Ja, så det var det. Det var krise. Ja, det var krise. Det var nesten så sinne av rynka kom. Ja, da var jeg helt satt ut, faktisk. Jeg husker det. Men han med nå, da. Ja. Ja, ja. Han, altså, selv om han har vært skadet, så har han jo fortsatt mye I det sporet han slapp I fjor. Og med poeng og mål, så... Ja, han, som spiss, så han jo der.
rent sånn personlig så er det ikke, jeg liker jo en spiss som har en større arbeidsmotor da. Så det er ikke sånn at han har sånn favorittspiss. Jeg kunne tenke meg mange andre spisser som er sånn, sånn rent personlig liker sånn tyts- og spisstyper. Mm. Men det er... Men det tror jeg han har i seg, men det er jo på en måte sitt i spillet på. Jeg føler at han gjør det da. Ikke, men jeg har Watkins der da. Og det er rett og slett fordi det er igjen Aston Villa. Jeg synes det er kult den måten de har liksom omstrukturert laget. Og selv om han hadde han blitt 10% bedre, så hadde han vært liksom helt oppi der. Mm. Men sammen med Haaland så tror jeg, ja. Han, bra duo det. Blir enda flere assist på han da. Ja, det hadde blitt det. Så det er, Si, igjen det kunne vært andre også, men det er vanskelig. Bare Watkins har... kan være fordi at han har reddet meg på Olsen et par ganger. Ja. Jeg skal innrømme, jeg liksom uenig i fire av valgene dine. Okay. I hvert fall Ødegård. Ja, det var det. Haaland også. Liksom, ja, det men, så jeg bare på laget ditt. Men så er Stupian og Van de Feen. Mm. Liksom, det sa jeg også Ødegård. Synes jeg, hadde du sagt det i fjor, altså fjorårssesongen, så hadde jeg vært helt enig med deg. Men i år så synes jeg liksom, han har hatt enkeltkampe hvor han har vært veldig, veldig god. Men så har det liksom vært liksom på det jevne, og så Haaland synes jeg liksom har vært for mye skadet. Men det er ikke jeg som plukker din elver. Nei. Men absolutt godkjent, minus noen varianter der da. Men det er også bra da. Det er årets lag, det gutter. Jeg tror ikke du vinner noen avstemning hvis jeg hadde hatt det fra stjerne, men vi får se på deg da. Men jeg synes det er kult da at du har Villa-spillere da, fordi de ligger jo på andre plass. Og når jeg prøvde og presse inn Villa-spillere inn i laget. Ja. Men så min konklusjon er liksom at Villa er et lag. Det er ikke enkeltspillere som liksom gjør det så sykt bra. Men, nå har jo du to. Så ja, du, jeg har for så vidt Høyner da. Jeg har funnet plass til 3 fra Villa på laget mitt. Ja, det er sykt. Nå er jeg spent. Nå er jeg spent. Ja, helt spinnvilt. Ok, jeg er klar. Nå er jeg spent faktisk. Er du det? Ja, for jeg regner med det han defensive. Nei, det skal ikke si noen ting. Nei, men ordet er ditt, Petter. Det er mitt. Ja. Jeg starter jo bak med keeperen. Ja. Der får Alisson for meg. Ja. Leder da Premier League, Liverpool. Jeg synes han har vunnet flere kamper for dem i år, og Liverpool ligger der på grunn av han. Han har ikke noe, så veldig mange svakheter i spillet sitt. God, kanskje litt dårlig når han står stille og skal hoppe. Mm. Men utenom det så er han jo helt rå med ball i beina. Komplett keeper. Veldig... Vi er veldig privilegiert som har han, egentlig. Mm. Så har han ikke litt også, han har jo vanligvis hatt et par sånne blundere. De har han ikke hatt enda. Nei, jeg har lenge så... sett en blunder, bank i bordet. Men han er kanskje beste skuddstopperen jeg har sett siden DG og sin primetid, kanskje, i Premier League. Mm. Så er jeg litt svak for han siden han er Liverpool, så han måtte komme her. Men den kan forsvares. Ja, det hadde ikke forventet han. Har du ikke? Nei, hadde jeg kunne satt penger på dette her, gutter, så hadde jeg ikke tapt. Ja, men... Skjønner det, men... Hvem andre er da, som dere skulle valgt? Nei, bare... Nei, ikke Pickford, hvertfall. Selv om han skal ikke undervurdere det Everton har fått til den siste tiden. Han har vært viktig for dem, men det er ikke det, men det er jo... Det forsvaret der, ja. Kommer seg litt. Dere, ja, fortsatt bedre. Ja. På venstre så var det en som tok Venstrebekk. Det var en som tok Premier League litt med storm i høst, synes jeg. Kanskje roet seg litt ned nå. Men Udogi fra Tottenham. Liksom opp og ned, allsidig, spiller litt kanskje den der hybrid-rollen fra venstre siden i Tottenham, og det er morsomt å se på. Wingbackene til Tottenham har litt av det samme som jeg synes Liverpool kanskje har gjort i alle år. Opp og ned er med mye i spillet. Og, ja, ung gutt er på italiensk landslaget. Han var jo en jeg vurderte også. Det var det, ja. Så det var, men jeg følte liksom han hadde ikke nok poeng. Men det er litt med det der Tottenham nå. De hadde den flying starten, så har de liksom kanskje stoppet litt opp. Så det var derfor jeg var litt usikker på. Men hadde de spilt sånn i starten, så hadde de vært beste bekken. Ja. Klink. Mm. Går over til Mr. Captain på midtstopper, Van Dijk. Ja. Så han har funnet tilbake til den gode gamle formen som han hadde før han ble... overfalt av Pickford der. Fått tilbake litt den der intensiteten sin og steget, som jeg synes han sa han var litt i fjor. Mm. Hang litt etter. Kanskje for at han er kaptein og litt ny rolle og fått tenning. Han fortjener den plassen. Og ved siden av, da, hvem er det har der da? Hvem tror du? Romero eller? Neida, det er Harry Maguire. Nei, det er ikke det, men det er... Det er dårlig
ja, det har vært årets lag. Selv om jeg synes han svarte litt på kritikerne i år da han fikk spillet, så synes jeg ikke det var så gærent. Og det har det ikke vært heller, men det er dessverre ikke nok. Nei, det kom på så vi går over til høyrebekken først, og der er med nummer min favorittspiller i hele Premier League, og om så kanskje i hele fotballverdenen, frem til Alexander-Arnold. Altså, han har mest veldig gode taklinger, vinner dueller, mest veldig gode passninger, mest innblandet alle høyrebekker i Premier League i spill, så jeg kan ikke skjønne at ikke han er en bank 1 på årets lag. Jeg klarer ikke å verifisere liksom statistikkene der, så hvis man bare skal ta deg på ordet, så er det klart at fortjeneren har... Nei, men jeg bare går litt i dybden på det da. Ja, jo, det er greit, men... På år, altså, synes jeg han har vært i år, i forhold til fjor, mer bedre defensivt på. Han har noen små involveringer bak der, men det blir så veldig synlig når Becka gjør feil. Men så er måten Liverpool spiller på, han løper opp utrolig mye baller. Så ja, han får den. Så har han en ekstrem høyrefot som jeg tror ikke har sett maken til sin, jeg har holdt på å si han Beckham. Er nivå på den? Ja, men det er ikke Beckham nivå. Det er kanskje bedre. Faktisk bedre tilslag, vil jeg påstå. Men det er ikke, altså, jeg er helt enig i at det er ikke et dårlig valg. Og han har hatt noen fine, viktige goller, sånn 1-1 mot City og litt sånne ting. 4-3 mål mot Fulham. Så han har hatt noen viktige involveringer som gjør at han... liksom er en av kandidatene. Ja. Jeg tenker det er siste gang han kommer med på årets lag som forsvarsspiller. Det er ikke mulig at Liverpool kommer til å dytte han oppover etter hvert. Samtidig så gjør han den rollen der så bra, så da er det ikke noe vits å bytte på. Hvis han tatt i steget du mener den nå, da, så er det ikke noe vits å dytte han opp noe sted. Nei. Men han det er fortsatt sant, det. Det kan, men han kan spille bra på midtbanen også. Ja da, men hvis han er Premier Leagues beste bek, så må han få lov til å være det, tenker jeg. Ja, det er enig. Ja. Men jeg tror at han ikke er det noe på grunn av at han kan spille oppover. Nei, jeg mener sånn for å... Jeg bare prøvde å si at du hadde sånne blikk der. Sånn, nei, jeg mener at hvis du har på årets slag, mener at han er Premier Leagues beste bek, ja, da bytter du ikke ut. Nei, jeg har ikke sagt at jeg bytter han ut. Nei, jeg bare sa at det er ikke mulig at Liverpool kommer til å flytte oppover, for han spiller jo på slutten av kampen, så spiller han midtbane. Ja. Ofte. Det har vi diskutert, men jeg tenker da at det er sånn... Men plassen hans, når han sitter opp hjemmeværen, så er det... Stel, da, altså, og han ikler den rollen der som høyrebekk så godt, så må han være det. Ja. Det må ikke, men du mener at han må det. Det er greit. Jeg har basert på din argumentasjon, så mener jeg det. Ja. Det var den forsvarsrekka, kanskje beste utenom han selv, for vi hadde bare tre, det glemte en, og det er jo Arsenal Saliba, som jeg synes er mega god stopper, solid, bra størrelse, rask, bauta bak deg for Arsenal. Fordi han hadde jeg også inne på laget mitt, men det eneste grunnen til at jeg ikke valgte han er fordi de har, altså de har sleppt inn mer enn det expected goals egentlig er, jeg tror det var 5 mer mål. Så da tenker jeg liksom bare sånn, men det handler jo om at David Raja har jo gjort en del rare ting, så det er jo der det ligger, men da tenkte jeg at, nei, da kan jeg ikke, da får ikke, men jeg er helt enig, jeg synes han er dritt god. Han er så god, han er en ung også, det er jo spillmende autoritet der. Kanskje neste år. Kanskje neste år? Ja, så han er på årets lag neste år. Han er blevet det nå. Ja. For deg. Men det kan bli jo en full sesong. Full sesong, ja. Altså, det er halvveis, man vet aldri, det kan bli forandringer, skjønner du? Ja, vi får se da. Og så går vi over til 4-2-3-1, kjørte jeg. Og de sittende, det blir for meg da Rodri. Nå har det gått gjennom han, to, så vi trenger ikke å gå så mye gjennom han mer, men han får ha en plass på det laget der, så... Balletre, tenker jeg, det er bank. Ja. Så er det en Messina, som jeg synes er litt kul, men Fresen Villa, Douglas Luiz. Han er enig med. Han har jo, vil jeg si, mange mål han har i år, da. Jeg husker ikke nøyaktig, men han er jo en offensiv bidragsyter i den defensive hardtarbeidende rollen nå. Ta straffer. Jeg har ikke sett Fresen Villa uten, så det er vanskelig å si hva de er uten han, men jeg synes han er en spiller jeg kunne faktisk tenkt meg til... Til Liverpool, synes han er veldig god. Så der kom... Var det første andre som ville på meg nå? Første, tror jeg. Ja. Kanskje bare hadde to, da. Ta det tilbake. Fordi... Kanskje du har en på benken? Ah, skal det være benk også? Nei, den går ikke på, altså.
Neida, men han, han har jo vært veldig god. Ja. Ja. Et lag som bare aldri slutter å overraske. Mm. Synes du, fader, tenkte, husker du første kampen i år? De tappte 5-1 mot Newcastle. Tenkte jeg, ja, ok, her blir det... Det var ikke det jeg trodde, men så har hun bare snudd og vært kanskje en av de etter den kampen, etter Liverpool, da, på andre plass. Tabellen ljuger jo ikke nå. Men han var inne på mitt 4-2-3-1-lag. Så, var det? Ja. Ja. Jeg tror jeg tok den formasjonen for å ha med han. Ja. To på de greiene der. Mm. Det var nesten sånn endo dunka ut Rodri, men da hadde jeg ikke kunnet møte opp igjen. Det var spøk. Ja, ja da ble han. Men ja, og så går vi over da til høyreving. Så da jo da Salah. Ja. Så der klink alle Salah på alle, hos ja, alle tre. Alle tre. Ja. Og så hopper jeg rett over til venstre, og det også klink for meg, og det sånn. Mm. Ja, det går ikke an å liksom... Det vi enige der. Vi enige om kantene våre, så vi ganske enige da. Ja, ja, rett og slett, jeg tror ikke det, ja, det tror jeg nesten... Har, ja, Virgil van Dijk og kantene er vi enige om. Mm. Er det? Ja. Og Rodri. Ja, Rodri, ja. Ja. Mm. Og da i midten for meg da, så var den var vanskelig faktisk. Men jeg tok en sånn jeg var... På en måte har tatt litt Premier League med, ikke siste år, men jeg har blitt imponert av hva han har fått til etter å bytte klubb i sommer, fra Manchester City til Chelsea. Palmer kom på laget mitt. Kommer inn og der har så og så mange mål i et Chelsea-lag som sliter, så tror jeg kan være fornøyd med det overgangen han valgte å gjøre nå i sommer. Mm. Ja, hvis jeg er, han er spennende. Mm. Ja, rett og slett. Han er allsidig, han kan score mange typer mål, ta straffer. Ja. God leke i venstre fot. Mm. Og så er det da bare spiss igjen da. Og da har vi, det som er kult, vi har ingen like spisser. Du kjørte jo to, så vi har en like som deg. Men på min spissplass er det Ollie Watkins. Mm. Ja. Jeg liker spisser som han som produserer mål og assist. Mm. Det er jo en komplett type spiss, mener jeg da, hvis du klarer å gjøre begge deler. Og en ting som er, på en måte, man glemmer litt på han, er at han ikke tar straffer. Og det er jo ganske mange måler han har glipp av da, for en klubb. Det er Douglas Luiz som tar. Mm. I hvert fall gjort det i år, enn jeg husker. Og... Stemmer det, ja. Ja, når det nesten har to siffra mål og assist, så... Jeg mener det er 8-11, hvis jeg husker det. Ja, 8-11 assist. Ja, jeg lurer på om det var en meget bra sesong. Han har vært viktig for Aston Villa. Ja, han var ganske bra i fjor også, men sånn som Aston Villa har kanskje tatt et steg til i år da, som resten av laget. Mm. Aston Villa har jo, som du nevner nå, da, har jo en del spillere som skårer for dem, men... Watkins har liksom vært god. Mm. Men jeg synes det som liksom, som jeg sa når jeg snakket om Aston Villa, jeg har så lyst til å ha en Aston Villa-spillere. Mm. Men jeg føler liksom de som, det er liksom ikke de som enhet som jeg føler liksom, som liksom virkelig har blitt gode da. Ja, det er godt sammensatt lag. Ja, så Diaby var jo liksom, og han Leon Bailey har plutselig hatt noen matcher. Og, bra stopper har det, ja. Becken, Matthew Cash, Lucas Digg, altså... Mm. Konse har vært god, og det er liksom mye sånn, ja. Men, ja. Så, de har jo spillet som Tillmans, Bailey, som er liksom bare sitter på benken der, og squad players, altså de er bra lag. De har en bredde som er, ja, spennende. Mm. Så det er vel opp, kjapt oppsummert for min del det, ja. Ja. Vi treffer likt på mange steder, men ja, er, heldigvis litt ulikt noen steder også. Ja, ja. Men det er vel, jeg synes jo, det er jevnt og god lag da, faktisk. Men her er det viktig å si til våre seere da, at gi oss pepper, altså. Ja. Gjerne legge inn laget deres i chatten, og ja, det har vært kult. Liksom, si, gjerne argumentere hvorfor Alfie Doughty burde ha vært på deres lag også. Det er jo helt latterlig, så det kan dere bare gjerne pitche ideer her. Ja. Men jeg synes jo du var flink da, det er han som egentlig tok litt selvkritikk på Walker der. Nei, men det var litt. Ja, litt. Men det er bare jeg fordi, sa litt selvkritikk. Ja, ja, men det er fordi jeg ikke har vurdert den engang. Nei, ikke meg heller. Jeg synes ikke han har vært så god som han har vært. Så jeg tenker at jeg bare lar det ligge der. Men i fjor så hadde han kommet med i år, så synes jeg ikke han har vært like god. Mm. Så jeg tenker bare Pedro Porro, mye bedre. Ferdig snakket. Okay. Men du liker han kanskje fordi han er rask? Det er Pedro Porro også. Pedro Porro. Han er sterk også. Han er veldig bra defensivt, men så har du på plass på høyrebekk-laget mitt, så skal du ha noe offensivt å bidra med også. Og der synes jeg, Walker er ikke topp 10 engang i Premier League. Hæ? På offensiv bidrag? Ja, nei, ok, nei. Greit. Kanskje en assist i løpet av sesongen? To? Sånn er det når du har... Han trenger ikke, da. Trenger ikke. Nei. Men, nei, men så gjerne, du må gjerne komme med noe feedback, da. Det har vært moro. Ja, det er morsomt med dere tre fine lag, tenker jeg. Ja. Ja.
Så jeg glad at Trent fikk være med på årets lag i både sportsprat til en av oss hvertfall. Ja. Ja. Det viktig. Det er ikke noe tvil om at det er to Liverpool-hjerter som sitter her da. Nei, men uavhengig så hadde jeg tatt med. To Liverpool? Men skulle jeg hatt Kobbie Manu på det sentrale da? Hadde raknet da? Nei, det ikke det jeg sier. Scott McTominator på... Han kunne faktisk fått plass ved siden. Nei, det er ikke det. Men egentlig litt overrasket at Kudus ikke... Han har ikke spilt nok. Kudus var... Bobben også. Ja, jeg glemmer litt han. Men han hadde, han har liksom hatt inne, men Kudus har ikke spilt nok, fordi han var ute liksom og spilte ikke i starten, så begynte han å spille, og da bøtte han inn. Og så har han dratt i Afrikamesterskapet, så han har glippet noen matcher nå. Så da tenkte jeg at... Du har med Martinelli, eller? Det er liksom... Nei, det er grunnen. Det er den andre grunnen. At jeg ikke får kritikk for å ikke velge Neto, eller noe sånt. Ja, men han... Men det er jo... Du hadde ikke overrasket meg om du hadde valgt han, for han er skadet. Du hadde laget ditt, er jo skadet. Jeg hadde laget en skadet. Så... Det er toppnivå. Ja. Mye bra spillere, men... Ja. Nei, men det er nydelig. Takk for i kveld, eller takk for nå. Takk for nå.